Konge. Bra teknikken igjen. Ja, jeg har vært utfordret at han kjøpte inn at Polis er så på det beredskapsstudiet for 2 år siden. Da er jeg så glad for at jeg har tatt det. Det er utrolig kjekt å ha den ballasten. Når du kommer i diskusjoner, farlige diskusjoner med andre som har da den en annen type beredskapserfaring, så kan jeg da løfte meg over og sette meg i deres ståsted, og så har vi en fruktbar situasjon, eller diskusjon. Ta litt om meg selv først. Mitt navn er da Torbjørn Sagen. Sagen, ja, unnskyld. Ja. Sagen. Så det er sagt, så jeg er da egentlig trønder. Det er jeg stolt over. Jeg er da også RBK-fan. Så fotball diskuterer vi ikke. Nei, jeg er ikke så veldig opptatt av fotball, men jeg synes det er veldig artig å si at de har nå da vært på toppen veldig lenge. Og nå så har de slett et annet lag til i 2 år. Jeg tror jeg må vende det. Det er et langt ting å si. Men tilbake til praktisk beredskapsarbeid i kommunen. Jeg har laget noen bilder av det, og jeg favner litt rønn hvitt. Og jeg skal prøve å fortelle egentlig hvordan vi holder på, og hvordan vi tenker. Og dere må bare spørre og avbryte meg når dere har muligheten, og hvis det er noe som er uklart, og dere vil ha utdypet, så skal jeg prøve å svare etter beste evne. Hvis ikke, så får jeg hånd til å hjelpe meg. Det har de gjort før. Og det var det som da det studiet hen da, gjennom oss å løfte opp det, og så få en annen type forståelse av hva beredskap er. Og du kan jo si at det er jo første gang at jeg underviser i en sånn sammenheng som dere, så dere får jo året overveiende med det også. Men jeg har jo da bakgrunn fra brannvesen. Det er min bakgrunn. Jeg er jo utdannet ingeniør og har teknisk fagskole i botten og på det. Så når jeg ser gjennom papirene mine da, så har jeg faktisk vært på alle de posisjonene som det finnes i et brannvesen. Det fungerende brannsjef var jeg en stund på Stjørdal. Og så har jeg nå drivet alt med brannvesen etterpå. Brannvesenet, nå må dere jo bare høre seg meg, dere som er fra brannvesenet, jeg vet ikke hvor mange det er, men det er forholdsvis enkelt, etter min mening. Det er et snevert område, og kan konsentrere seg om det. Men når jeg ble hentet tak i og fikk den jobben som beredskapsleder i kommunen, så fant jeg ut at det var mye mer enn bare brann som omhandler beredskap. Helse, en stor del, det er jo da håndtering av kriser med byingeniør, vann, vei, kloak. Det er mye rart som ikke vi har plantet oss opp i når vi var i brannvesenet. Nei, det er for dem da. Nei, det er helse sitt og den biten, men så fikk jeg det rett i fanget. Og da, det koket litt da i mitt hev, i hvert fall når jeg begynte å jobbe med den biten den. Men, ja, skal vi se om teknikken går her nå. Den, hjemme der, vet du. Jeg skal snakke litt om kommunal beredskapsplikt. Og så skal jeg innom en helhetlig risikoanalyse, så risiko- og sårbarhetsanalyse. Jeg skal ikke gå djupt inn i materien, for jeg vet at dere har et sånt fag som heter det. Dere skal lære det ut av bunnen av. Og så har jeg tatt med en ting som, når jeg satt og laget en presentasjon, at ja, frynsegoder, som kun beredskapsleder har. Den kan dere tenke litt på etter hvert. Men en overraskelse, den bør aldri komme uventet. Det er da, ok,
Dette må du ha ventet deg. Vi er forberedt. Nei, kommunal beredskapsplikt, det er jo da å gjøre organisasjonen klar til å få en uønsket eller en uventet hendelse i fanget. Og det er mange som begynner med lovverket når de skal begynne å snakke om beredskapsplikten. Men jeg begynner med faktisk en helhetlig risikoanalyse som da gjør oss i stand til å forstå at ting kan skje. Og det er jo da hjemla i lovverk. Men all beredskapsarbeid, i hvert fall i vår kommune, er jo da omhandlet på forskriften av kommunal beredskapsplikt. Og så har jeg hylt på versjon 01 av veilederen. For den har jeg sittet og gransket nå, og den kommer jo nå i august. Og i førstinga så forbannet jeg den rett opp og ned. Jeg fant ut det var en drøss med byråkrater, og folk som etter min mening ikke forsto det jeg måtte på med. Men når jeg leser inn i den biten, så har de tatt med seg ganske vesentlige ting. Og de har tatt med seg noe som heter usikkerhet av barriere. Mm. Og det er da på side 45 i den veiledningen, i hvert fall den som jeg har skrevet den. Men det kan jeg ta opp litt etterpå. Og da, når vi har med oss den biten, så kan vi se på den gutten da. Jeg vil vel anta at oppe i skolten den, så har den en sånn risikovurdering. Vil jeg anta. Hvis ikke så kan det hende at det går litt gærlig. Men utifra den nye veiledningen nå, som vi har, så skal vi se på sånne barriere. Og hvor sikker de er. Og vurdere da de tiltakene som vi har satt inn, at vi ser vi skal gjøre. Det er som når du attesterer og anviser regninger, så skal du bare få AIS på. Men det kan jo skjære seg det også. Det kan jo hende at det er kompiser som da sitter og styrer med pengene, og vi skal vurdere den, og det er da et krav. Det er jo veiledning, men hvis vi føler det kravet, så vil vi jo da få en stjerne ekstra til fylkesmannen vår, gjerne fylkesberedskapssjefen. Og det er litt greit. Så den barriere her nå, satt utenfor her, så har vi jo da treffet den. Ja vel, han feil på sjøen, men det kan jo hende at han sler seg litt lenger. Da er styrkeforholdet til den barrieren. Det er jo veien her. Så er det også en viss usikkerhet, er det noen steiner eller noe som den da kanskje er tatt på. Så akkurat det bildet, det ser kanskje mer enn 10.000 ord. Men innenfor kommunesammenhengen så skal vi gjøre innbyggerne våre sikker, eller de skal være sikker. Og de skal være trygge, for når hendelser først skjer, så skal de få da den beste hjelpen de kan få. Og det er da min tilnærming til utfordringen. Innenfor kommunen altså, og fylkesmannen, så har vi fått noe som heter DSB SIM. Og da fant vi ut av hva det var forkortet for. Min engelsk, det er sånn med Tor Heyerdahl og Snøve engelsk, så jeg synes dere kan lese dere selv. Det er et krisehåndteringsverktøy. Når krisen først har skjedd, så har vi folk, og jeg meg selv, vi da begynner å loggføre det som skjer. Dere skal få se et eksempel på det etterpå, på casen. Vi skal ha en gruppeoppgave etterpå. Da skal vi gå litt gjennom den, og hvordan vi jobber inn i krisestad. Men jeg var jo da borte i den biten enn at når jeg ble ansatt og beredskapsleder i kommunen, da var det utrolig vanskelig å få oversikt over hva og hvordan kommunen var organisert. Så den første måneden gikk jo egentlig til å finne ut hva har vi, hvem gjør det, og hvordan enheter er det som har ansvar på det. Og den ideen kom faktisk fra Bamble kommune. En brannsjef i Bamble kommune, han fikk en beredskapspris
for nå på det oppsatte den, som jeg snakket med vedkommende, og da fikk bruke tankegangen hans. Og det har gjort meg veldig mye. Det med rødt jo da med beredskapsfunksjoner. Når jeg jobbet i brann, så lå jeg under hen. Når jeg fikk den jobben, så var jeg da i stabsfunksjon. Men når stabsfunksjonen trer i kraft, og da er det kriseledelsen som har tatt av deg, så har vi en sjef og en ordfører. Og i det rommet så er det kun en sjef. Demokratiet ligger utenfor døra. Og det er veldig viktig at den er på plass. Dommeren er jo da ordførerens ansvaret på administrasjon. Og tar over når ordføreren ikke er på plass. Som det fungerer til oss. Og min rolle til dere da, når alarmen er gått og vi har satt krisestab, så er jeg da stabsjef. Og det er jo bygd opp etter enhetlig ledelsesystem. Har du tatt noe om det, eller? Nei, ikke noe selv. Men dere vil jo få en god del på deg. Det fungerer nå. Det er noen fra punkt 1. Det fungerer nå på samme prinsippet. Så P1, P2 og P3. Ja. Så, men vi har da mer sivile navn på det. Så da har vi logistikk, og vi har da IT-ansvarlig og sånne ting. Og så er det nøkkelpersonell da, som IT-vakt, de er jo da automatisk inn. Vi greier jo ikke å drive en hendelse uten å ha IT på plass, så de er da tett direkte inn. Men en helhetlig risiko- og sårbarhetsanalyse da, det høres veldig tungt og tras ut og den biten av, men det er jo enkelt for å skaffe seg en oversikt. Hva er det som kan skje, og når skjer det, og har det skjedd før, og sånne ting. Og så helt til slutt så er jo da at vi får laget en god beredskapsplan på det som skal skje. Men det er jo da ofte, det er jo ikke en sånn eksakt vitenskap, denne analysen. Det er jo som, av og til så føles det ut som at det er sånn kvalifisert retning. Og det kan det faktisk være, av og til. Men da har vi i hvert fall vært innom problematikken, og at vi da får tenkt oss om, er det noe som kan skje i kommunen? Ja, nei. Og så hvis det er ja, så gjør vi noe med det. Eventuelt å ha en beredskapsplan på det, eller om vi minsker utfordringene. For hva oppnår kommunen med en sånn analyse? Det er at risikoen, han blir jo kjent. Og lederne vet at de har en risiko i området. Og han blir eid da. En leder kan ikke gå og si det at det er best ikke noe om. At det kunne skje. Når vi har tatt det opp. Og da får vi et styringsverktøy når vi vet hva risikoen går ut på. Utifra det systemet som vi har nå, da, det kalles da kvalitetslos, som vi har alle dokumentene våre si, inni. Inni den så har vi også en modul som heter ROS-modul. Og den kan vi kjøre alt ifra hva skal vi si, som delplaner, og det blir da, nå kan jeg ta det navnet, men det er da sektorbaserte analyser, og så kan vi trekke ut til overordnede analyser. Så hvis en sektor har da fått nok opp et rødt felt, så kan vi vri gjennom det, og ta på seg på den matriseformen. Hvis dere har da et tiltak på deres sektor, eller enhet, så vil jeg kunne se gjennom systemet mitt at for eksempel helse da har en rød hendelse, som de har kartlagt som en faktor, og de har gjort noen tiltak, og de har flyttet ned.
Og så går jeg inn og så kikker på det at ja, kanskje den der barrieren som dere har satt opp, eller den tiltaket mot den hendelsen, den er litt usikker. Den vil jeg ha gjort noe med. Og da kan jeg gå inn i systemet, kalle sammen en god del eksperter, og så gå igjennom det på et overordnet nivå, og da se om den sikkerheten, kvaliteten på den barrieren, er det bra nok for oss kommunen. Og når vi har det i botten, da er risikoen eid, og den blir styrt. Og den nye veilederen er jo midt i blinken på akkurat hele den. Så når jeg har fått lest den og grunnet litt i overen og sånt, så begynner jeg å bli veldig glad til den etter hvert. Så, men den er sikkert ikke ferdigskrivet 100%, men det er jo en veileder, og den kan sikkert forbedres av den biten, men det er greit å ha med seg det. Utifra, jeg bare tar litt fort igjen nå, på kategoriseringen vår, som vi har satt inn hovedgruppene inn i, det er jo da liv og helse, ulykker og katastrofer, systemsvikt. Og systemsvikt, da, da tenker jeg på at byingeniøren har vannbrudd. Det er en normal hendelse, men de har ikke da delene på lager som de skulle hatt, som det står i beredskapsplanen deres at de skal ha. Det er systemsvikt. Da er det noen som ikke har gjort jobbet igjen, det er en ting. Og for det andre så går de direkte på brukeren vår. Og brukeren vår er da kommunens innbyggere, som vi skal gjøre trygg og sikker. Da kaller vi det systemsvikt. Så har vi hendelser som klima og natur. Og det er jo utrolig mye vei. I hvert fall i Kristiansund igjen. Det fant jeg ut når jeg flyttet hit i 2007. Så tror jeg det fina blåst storm fra ja, det var vel fra februar til mars. Jeg var ikke så særlig gira på det. Vær så god. For systemet tar det for både det som er kommunalt ansvar, systemet i kommunalt ansvar, og for eksempel andre type NEAS og vei og... Ja, du kan jo si at hvis NEAS ikke greier å levere strøm til oss, så er det et systemsvikt. Men da er det noe som har påvirket flere sektorer, og vi har noen tiltak mot det. Men det er klart, NEAS og vei, vann og strøm og tele er jo da sånne ting som berører flere kommuner, som vi har da en felles beredskap på for. Og da kommer vi fort inn på LRS, når NEAS ikke kan levere strøm til Kristiansund. Det behøver jo ikke være så omfattende, det kan jo være lokale, ja. Forholdsvis lokale avbrudd da, som kan skape... Ja, altså, kommunen kan kanskje ikke gjøre noe med det, men... Vi har noen tiltak, for å si det sånn. Hvis vannet dette ut, så har vi mulighet til vogner og sånne ting. Da gjør vi faktisk da... hendelsen mindre merkbar. Men den hendelsen er jo den enda. Men så kan du si strøm. Det er... Og tele. Den er vi litt vel sårbar, for å si det sånn. Og da er vi helt avhengig av de andre selskapene. Og den har vi en... Men har dere en sårbarhetsanalyse som tar for seg sånne typer? Jeg mener, ja. et eldre senter eller noe der? Det har vi. Det har vi. Vi har da, kan du si, sånn... aggregat, da faste aggregat, og vi har da transportbare aggregat. Men i en stor hendelse så er det alt for lite, og vi er helt avhengig av å få ressurser inn utenfra. Men det har sårbarhetsanalyse? Vi har, ja, sånn nært som det går an å kalle det en skikkelig analyse. Men vi vet av problemet, og vi har definert problemet. Og vi har noen kontaktpunkt. Så alt det vi holder på med kan gjøres bedre. Bare ta litt om forholdet mellom organisasjon og tema. Det er jo veldig nærtliggende at en brandsjef peker på opp i systemet at ja, det må dere lage beredskapsplaner på og se på utfordringene som ligger innenfor de temaene som ligger hjemme.
Men som rådmann så har jo han ansvaret for hele kommunen. Men han har jo da videre delegert ansvaret sitt nedover systemet. Så når brann, eller bygg- og eiendomstjenesten, drift, byggingeniøren, sier at nei, vi mener at det skal være en overordnet beredskapsplan og en overordnet ROS-analyse på det og det temaet, så er det ikke dem som bestemmer det. Det er rådmannen som bestemmer. Og han sier da så enkelt at for brann, så skal de jo selvsagt se på brann. De skal se på eksplosjon. Det er dem som er fagfolket. Og de skal se på miljøfarlige utslipp og den biten der. Da har du fått styring av risikoen. Du har fått eierskapet. Da har vi muligheten til å lage gode planer. Og det er jo da, den biten den kommer jo rett ifra kvalitetslosen. Det var jo ikke en hemmelighet å si at den tankegangen var ikke helt oppegående i 2012. Nei. Men kommunen har innsett at vi trenger et overordnet dokumentsystem som da ivaretar kommunens behov da på dokumentasjon og på ja, overføring av kunnskap. Mm. For til byingeniøren så er det ganske mange som har lagt ned noen rør i den tjenesten den, som sier at når jeg går av, så vet ikke kommunen en dritt. Nettopp. Det er skummelt. Nettopp. Det er utrolig skummelt. Så det vi har fått til nå med den strukturen, og vi jobber jo knallhardt med det, og det er faktisk alle kommunene på Nordmøre har tatt i bruk det systemet. Og vi har store forventninger til det, for å få lagt ting på plass. Og for å videreutvikle det, er det å si navn, sette navn på de områdene. Som dere husker den listebildet som de fem hovedtemaene vi har. Da har vi da delt inn alle de hovedtemaene i undergruppa. Og når, hvis teknikken funker, og det blir jo spennende sånn. Ja. Der, og så hvis jeg klikker inn på den. Der. Da kan vi gå bortover, så ser vi hva som legger innpå. Hvis vi ser på liv og helse, da, så har vi faktisk brann. Han er ansvarlig for kjemikalier. Og så har vi lufttransport. Det er noen fra Avinor igjen. Nei, den er god. Avinor. De har jo brann- og havaritjeneste. Når et, de tror jo selv av og til at det er dem som styrer alt innenfor sitt gjerde, men sånn er ikke. Vi har en brannsjef i kommunen, og dette ned fly hen, så er det brannsjefen som da har det overordnet. Men han vil jo være dum hvis han ikke bruker ekspertisen innpå dem. Men det er jo da ansvarsområdet, myndighetsområdet, som er veldig viktig å ha med seg. Og da har sjøtransport, og så videre. Så kan du si barn og familie, for eksempel. De har jo ansvar for evakuering av pleietrengende og den biten der. Så når vi greier å sette inn de gule boksene, hvem er det som har ansvaret, så blir det dem som skal lage sine delplaner på det området. Og jeg har ikke slapt unna heller, så hvis det går ned hit. Så så er det beredskapsleder da, med personal som har ansvar for organisert kriminalitet, sabotasje og korrupsjon på den biten. Og så har vi nå litt vanskelig å ta den. Terrorhandlinger, visse tagging. Og her tar vi noen som ikke er helt god. Da
når vi får kartlagt dette da, da det mye mer i stand til å tenke proaktivt hva som kan skje når, når det skjer ut som at det skal skje noe. Er det vanskelig det, eller er dere med på tankegangen? Dere må bare se ifra. Men når det skjer noe innen den ruta der da, ja. Da kan du skrive ut et dokument til dere, og det er det for hva dere har pratet om til der. Det som blir lagt inn i de mappene her, er at du har ansvar, og hvem er som ansvar. Mm. Og så har vi har kunnet så langt hvem er de samhandler med. Så det er mange plasser som er naturlige, for eksempel døgnretten, de vil være med på veldig mye. IT vil sikkert være med på alt, men det er ikke sikkert de har ansvar for alt. Men at de blir med når ting skjer. Og det er jo et veldig godt grunnlag for å lage sånn DFU-a. Definerte fare- og ulykkessituasjoner. Og ja, jeg tror at det kommer fra den skolegangen, som den tankegangen på det. Mm. For at det er jo ting som vi har forutsett. Men så legger du inn her at det er jo ting vi ikke kan forutse også. Men har vi en god plan på, kan du si, terror med sprengning og sånne ting, så vil du kanskje bli veldig god på å dra en eksplosjon. Det er noen som fellesnevner av dem, som da det går an å ta del av. Og så tror jeg på det at når du har det ansvaret i enhet, da har du likhetsprinsippet, så har du ansvarsprinsippet, så får du også samvirkeprinsippet, at du må jobbe sammen med flere. Det kommer du helt sikkert inn på nærmere. Ja, jeg har allerede vært det. Ja, jeg vil det. Ja. Så det vil du utfylle en god del. Har du ikke laget det selv? Det er jo laget selv. Ja, ja. Det er jo laget gjennom det kvalitetslossystemet med interkommunalt beredskapsarbeid. Ja. Og denne har nok skjedd før. Mm. Kanskje ikke akkurat på det viset. Han er... Men kommunens tankegang er så overslått, kan vi gjøre noe som helst før hendelsen skjer, så gjør vi det. Og hvis hendelsen mot formodning har skjedd, så skal vi begynne å gjøre noe for at vi skal ha minst mulig effekt ut av den hendelsen. Og her har vi jo tatt med den usikkerheten som da i veiledningen legger inn. Som at vi skal vurdere det, og jeg synes det er helt på sin plass at vi skal vurdere da vårt planverk, er det bra nok, vil det skje, eller vil det vi skriver, vil det faktisk skje, at vi gjør det. Og det er jo som å skrive en branninstruks, jeg er jo da også brannvernleder på rådhuset, og skrev en instruks, og kjørte en øvelse, og gikk inn på kontoret og skrev en helt om. For det, jeg skrev en generell den først, og så etterpå, det gikk ikke an, for det var jo fullt av byråkrater da, og de må da ha ting inn med T-skjef. Så, ja, nå skal de høre meg. En ting til som var viktig når jeg ble ansatt som beredskapsleder, det var at jeg skulle se på krisebildet i Kristiansund. Det står faktisk i ansattelsen min at de ønsker at krisetimene skulle ha en godt ordning som gikk da hele døgnet til å begynne sin. I 2012 på høsten så var den... Det er du som skal ha den. Åja. Oh, den snakker ikke jeg høyt nok. Nei, nei, du kommer på TV når det ikke var. Åja. Oh, ja, du kommer på TV nå. Ja, ja, ja. Ok. Ja, da skulle ikke jeg sagt det. Det var det som gjorde at jeg kom på det. Den er god. Den er god. Neida. Jeg fikk jo da beskjed om å få satt det på plass. Vi hadde jo en kriseteam som i og for seg fungerte veldig bra fra før, men det var sånn tilfeldig hvem det var for noen som hadde vakt. Og Åse Bjerkestrand, hun er jo da leder av kriseteamet,
Og hun kunne sitte på hytta og bli oppringt når som helst, og da måtte rykke ut, eller da få tak i noen andre som gjorde det. Når vi er da borte en 25 000 innbyggere, så er det en uholdbar situasjon. Så vi lyste ut til spesielle fagmiljøer da, som om de var interessert til å være med på en vaktordning. Og per i dag nå så har vi ca. 20 stykker som deler en vaktordning. Og at vi har 20 stykker, det er jo da etter min mening et kvalitetsstempel, for da under en stor hendelse så har vi da plutselig 20 stykker som er da trenet og drevet på det området. Så ja, nå går jeg litt gjennom det, men akkurat det kriseteamet, det har jeg tatt ut flere ganger nå, og de går da og har, de kan brukes på alt fra selvdrap til brann, store evakueringshendelser på det, og alt mulig. Og de er utrolig dyktige med folk. De er jo da det helsetilbudet som vi kan tilby utenfor åpningstid. Og når de kommunale kontorene åpner og sånt, så blir de brukerne da, eller ja, så pasienter er kanskje skummelt å si, men brukerne, når det har vært en brann og sånt, så blir de veiledet inn på rett kontor og rett folk, hvem de skal snakke med. Og vi har jo da i de fullmakta da, med ifra NAV, så kommer det en båt, går ned utenfor kysten igjen, og de kommer inn til Kristiansund, så har vi da sosialhelsetjenesteloven, som da sier at Kristiansund kommune er da ansvarlig for vedkommende, og vi har da ordnet sånn at vi har avtale med en butikk, faktisk Kubus på senteret her, som da åpner døren, og de får ta ut seg nødvendige klær. Og vi har da mulighet til å gi dem penger. Vi har da mobiltelefoner, så de kan ringe. Vi har 4 stykker nå, som de har mulighet til å låne og få snakke med sine. Det er det kriseteamet som styrer. Vi har jo hatt noen branner henne i siste, ja, branner skjer jo hele tiden, så de er jo ikke så raske av seg, så vi får en god del evakuerte. Den største hendelsen vi hadde nå i siste, det var den 30 evakuerte. Og organisasjonen vår er ikke bekymret om det kommer 30 evakuerte lenger. Det er de vant til, de håndterer godt, og det går smertefritt. Vi får ikke noe negative omtaler i aviser, vi får heller bare skryt. Og det, da har vi, etter min mening, gjort jobben med oss. EPS, hvis det er noen fra helse igjen, så vet dere at dere igjen står ikke for elektronisk personaljournal. Elektronisk pasientjournal, det står det ikke for. Det står da for evakuert pårørende senter. Kristiansund kommune, sammen med helse, sammen med politi, Nordmøre og Romsdal politidistrikt, har et arbeid gående for at vi da skal drive et evakuert pårørendesenter i sammen. Og at vi da kan trekke ressurser ifra hverandre, og ved større ulykker, at vi kan jobbe med andre organisasjoner. Andre organisasjoner i Kristiansund, det blir fort oljenæringen, og vi har jo fått veldig god kontakt med OFFB. De har da et eget hotell som de har avtalt med, og det er på Tonhotellet. Kjempehotell for beredskap. Kristiansund kommune og politi og helse, vi har da fått lov ved noen hendelser å bruke deres planverk. Faktisk deres folk, hvis vi vil ha det, for å drifte et sånt evakuert pårørendesenter. Kommunen har jo da en egen avtale med et hotell, og jeg kan godt si navnet også, for det er Grand Hotel. Og den
avtalen har vi gratis. Og det fikk vi på plass til påske i fjor. Og for oljeselskapene, de betaler ganske mye penger. Og vi har ikke mye penger. Men klart, takstametret går jo når vi begynner å bruke hotellet. Vi begynner å ta kaffe og legge inn folk og sånne ting. Så begynner takstametret å gå. Men på vanlige evakueringer, som brann og sånne ting, så er jo stort sett folk forsikret. Og da er det innboforsikringen som dekker det. Og det arbeidet med å ta inn de pengene og sånt, det er min jobb. Og første gangen jeg gjorde det, så skjemte seg og så sa at det blir jeg ikke med på en gang til. For at det som skjedde var jo det at jeg tok imot vedkommende, og så sa vi at hallo, vi har da ordnet et hotellrom til deg. Ja, nei, det var noe fint. De la seg noe inn, og så etterpå så skulle jeg noe prøve å få noen penger igjen for det hotellrommet. Men vi ga opp den galeisen. For at når jeg sier det at ja, vi har ordnet et hotellrom til dere, så vet ikke vedkommende om en absolutt har behov for det. Det kan jo hende at den skal ligge til noen slektinger eller noe sånt. Og så er den ikke opplyst om forsikringsselskapet og den biten den. Så det vi har gjort nå, det er at vi har laget oss et skjema. Som det vi tar en samtale med vedkommende, om de har noen andre muligheter eller noe sånt. Og så får vi navn på dem. Og så får vi dem til skrivninger. Og da er det at opplysningene kan sendes til forsikringsselskapet for dekning av hotellrom, som blir benyttet under evakueringssituasjonen. Hvis det benyttes andre tjenester som hotellet leverer, som for eksempel minibar, roomservice, betalings-TV, må den evakuerte betale dette selv. Ja, dere kan flir altså, men Ålesund, de er jo glad til å holde på pengene sine. De gikk på en smell på over 30 000 på et evakuert rom. Og da hadde de bestilt sigaretter på roomservice og drikke opp minibar og full pakke. Så akkurat denne den er, ja, men vi er forskjellige. Ja, så noen av oss andre har kanskje vært veldig fornøyde med at vi har fått oss et hotellrom, men vi må passe på at vi ikke vil lede folk at nå kommer kommunen og tar over, nå skal du få alt gratis og ditt og datt. Det må vi passe oss for. Så vi må si sånn som det er. Men som beredskapsleder i Kristiansund kommune, så skjer det mye rart i Kristiansund. Og det er noen data som brenner seg fast i skolten 7.11.2012. Er det noen som vet hva som skjedde da? Nei, det får dere høre snart nå. Vi hadde den største evakueringen noen gang som har skjedd i Norskehavet. Det var da et flotell som da borret utenfor Nord. Og det var da 36 personer som da måtte evakueres fra flotellet over til Nord. Det som skjedde var at det var ankerfeste som var slått hull på et av stagene, og den tok inn vann og da fikk krengning. Og den gangen så var det en Geir Kristoffersen som var stabssjef på politiet. Og han stilte jo det spørsmålet ganske fort. Hvor mye krengning skal til for at helikopteret ikke kan lande? Og det vet jeg enda ikke om han har fått svar på. Men det var utrolig bra krengning på den biten den, og de Statoil valgte å evakuere. Og da kommer jo den lovgivningen inn som er litt spesiell for oljeinstallasjoner. At 500 meter rundt den der plattformen den, så er det da operatøren som har ansvaret. Det myndighetsområdet til kommune og politi og hovedredningssentral trer ikke inn før det er utenfor den 500 meters grensa.
Men nu vet jeg jo det at Geir Kristoffersen, han var da og følte med operasjonen til Statoil og så at det gikk bra. Og de tok i bruk sitt beredskapshotell, som da Rika. Og utover dagen så begynte jo folk å komme dit. For i Kristiansund da, så har vi jo flyplass, vi har helikopter, basen den, vi refyller helikopterene, og de kjører ut igjen og henter nye folk. Vi har medisinsk beredskap, vi har mottakskapasitet, og vi har et ekstremt godt kriseteam, for å se beskjeden. Nei, det må til i en sånn utfordring. Her var det jo faktisk ingen som ble skadd. Det kan jo hende at det beror på flaks eller dyktighet. Men alt dere skal jo ha en plass. Og da er det jo de puslebitene da. Da kommer jo kanskje det at jeg er en patriot for Kristiansund. Og det er jo så klart, for jeg jobber jo her og bor her. Men pusse nok så passer alle de brikkene inn i Kristiansund og regionen. Og det vil jo si at vi er satt på kartet som en beredskapsby. Og det kommer jeg litt tilbake til igjen etterpå. Og jeg må jo si også til Statoil, at, og det har jeg sagt til dem face to face, at jeg berømmer dem for den evakueringen de gjorde. Og de tok ting på alvor, og det var kvalitet fra første meldingen kom til siste person for ifra Kristiansund. Og de har gjort jobben min veldig mye enklere. Og jeg gjorde nesten ikke noe av den dagen, bortsett ifra at jeg følte meg litt drønne ut i det beredskapsarbeidet. Men vi var jo på alerten, og vi sa jo det at vi, hvis det var noe behov, så måtte de bare si ifra. Men da som beredskapsleder, da er det jo jeg skal sette meg ned og tenke litt drønne. Enn hvis det da var storm og mange skadde og drepte og den biten den. Hva gjør vi da? Er vår organisasjon klar til å gjøre noe med den? Kristiansund har jo gjennom mange år opparbeidet seg en betydelig beredskapskompetanse. Har den kunnet vært brukt i den sånn setting? Så det, da er det en sånn, det bakgrunnsteppet mitt som beredskapsleder, at jeg skal tenke, og så skal jeg si noe fornuftig om det. Og det er ikke bestandig jeg klarer. Men spørsmålet er jo da, fungerer beredskapen vår hvis alt det har skjedd? Takler vi det vi kan forutse? Og det er jo ikke nødvendig at vi gjør det. Det kan hende at det er ferie, det kan hende at det er folk som er sykemeldt, det kan være mye rart. Er det noen av oss som har tenkt på det før, at den plattformen kunne bekke og bli skadet, en stor evakuering? Og akkurat i den hendelsen så er det faktisk noen som har gjort det. Vi hadde en øvelse like etterpå, sammen med OFFB, og det var en stor øvelse med 100 evakuerte. Det var like etterpå. Og den gikk jo veldig knirkefritt ennå, for da hadde vi jo trenet på 336 personer. Så nei, det gikk jo bra. Så det er jo trekk da likheter. Og så er det viktig for oss i kommunen at vi skal tilbake til normal drift så fort som mulig. Det handler litt om at vi da normaliserer hele systemet, så at vi da går, ja, så at vi skal skremme opp minst mulig folk, at vi da går direkte inn og roer ned situasjonen. Men hvis alt dette har skjedd, så vet jeg at jeg har en organisasjon fit for fight. Det er ikke noe trøbbel med dere. Det er kommunens kriseledelse, ordfører, rådmann, kommunalsjefer. De kommer sprengende oss alle ihop og vil gjøre en god jobb. Informasjonslederen han begynner med en gang å formulere pressemeldinger. Vi setter i gang SIM-systemet vårt med loggførere.
hvem har ansvaret, roller og fullmakter, den biten den. Og vi har da varslingslister som vi kjører ut på SMS og e-post, og vi har ressursoversikter. Men vi vet det at over viss tid så greier ikke vi å holde tannhjulene i gang. De detter fra hverandre. Vi blir sliten. Ting skjer, og vi blir grinet, og vi blir sulten, og vi blir alt mulig. Så vi må da se utover vårt område. Og da, i 2012, så søkte vi på et sånn prosjektmiddel da, for å se på interkommunalt beredskapsarbeid. Det er å få en ressursoversikt. Hvordan folk er som er i nabokommunene? Hvordan utdanning har de? Hva står de for? Og kan vi trekke beredskapssammenhenger? Kan vi ha felles øvelser sammen? Det var litt en utfordring å få det prosjektet inn på budsjettet til beredskapssjefen i Møre og Romsdal. Men når vi gikk gjennom mandatet og at vi ville ha en helhetlig ROS-analyse for hele Nordmøre, så smelte han, og han ga oss penger. Og vi håper at vi greier å levere det vi har sagt at vi skal levere. Men han har jo sagt det så langt at prosjektet vårt er en suksess, bare med det at vi beredskapsfolk snakker med hverandre. Og at vi nesten snakker bare niks, så har vi i hvert fall treffet vedkommende. Det er ikke noe utfordring å ta en telefon til Averøya og snakke med beredskapslederen den, eller ikke beredskapslederen, men beredskapskontakten, sammen med Tingvoll. Og så et av de kriteriene som vi satt i søknaden var at vi ville ha med oss et regionsenter til med Kristiansund, og det var Molde. Så vi skulle jo tro at vi kjemper som hund og katt om forskjellige ting, men innenfor beredskap så er det vi snakker samme språk, vi har samme utfordringer, og det er veldig behagelig for Kristiansund å ha en sånn stor region sammen med seg. Så det er positivt. Men klart, den søknaden som vi sendte av den peker jo på at vi har en del utfordringer. Småkommunene, og dere snakket vel litt om kommunesammenslåing og sånt tidligere. Innenfor beredskap så blir det veldig tydelig når en kommune med 1500-1600 innbyggere har samme kravet til beredskapsplan som en stor kommune, som da 25.000, eller 50.000, eller 100.000 har, så er det vanskelig å få den kvaliteten på det beredskapsarbeidet. Og det har vist seg nå at når vi kjører prosjektmøter og sånne ting, så er det vanskelig for dem å avsette ressurser til det. Bare å komme på møte når meste er da ferdigsydd. Så jeg ønsker en kommunesammenslåing velkommen for å få større enheter, og spesielt innenfor beredskap, så tror jeg at vi har mye å tjene på det. Vi får da et større, bærekraftig fagmiljø, som da tenker beredskap på heltid. Det har jeg trua på. Så, men vi greier faktisk å samarbeide utenfor kommunegrensene. Men klart, jeg er jo avhengig av at jeg har våkne personer i nabokommunene, når vi får vann fra nabokommunen, vi har strøm, leveranser fra nabokommunene. Nias er jo helt avhengig av Vista Kraft. Så det er mange ting som spiller sammen, som at vi i Kristiansund kan si at vi har beredskap for alt. Det er ikke noe som skjer hen. Men det kan skje noe hen som da påvirker Kristiansund. Ja. Og det skal vi ha oversikt over. Så, vet jeg hvor lang tid jeg hadde egentlig? Ja. Nei, vi er i nærheten av pausetid nå da, ja. Men dette styrer jo selv. Ja, det er bra, det er bra. Vi forskyver på klokka, vi. Ja, det er bra, vet du. Nei, jeg begynner jo å gå inn litt for landing nå, men
ett interkommunalt beredskapsarbeid, det kan jeg tenke meg å videreutvikle enda mer. Og da kommer vi over på Frynsegodene. Ja. Nå hadde vi en liten runde i stad i forbindelse med den her kommunereformen som og da var jo spørsmålet stilt om beredskap en del av det vi skal fokusere på. Kanskje du kan spørre på om det det? Jeg har ikke gått inn i de papirene. Jeg skulle egentlig til Molde i går for å være med på det oppstartsmøtet, men jeg ble forhindret til å være på det møtet. Men det forundrer meg stert om ikke det en del av kulepunktene som den skal se på. Men jeg har ikke gått gjennom dokumentasjonen på det. Det har jeg ikke gjort. Men jeg har jo fått med meg at de har jo sagt at det skal bli større fagmiljø og den biten igjen. Og jeg forventer jo at det skal gå innenfor beredskap også. Jeg gjør det. Men når jeg er til Frynsegoder da, og da ser dere jo hva jeg synes er Frynsegoder. Det at du får da direkte kontakt med sånne folk som dere har. Ja, nå ser det ut som at jeg større enn han, men jeg står nærmere kamera. Så bildet kan lyge litt. Annet. Men den karen den, det er veldig greit for oss at han kommer på besøk. Det blir ikke samme når jeg skal snakke med folket hen. Men når han kommer til besøk til oss, så er vi verdt. Og da skal vi da fortelle han hva som ligger oss på hjertet. Jeg har også vært inne med Kristiansund en tur og fikk noen prat med hun også. Da kan jeg lure liksom på matministeren hva hun har noe med beredskap å gjøre, men hun har jo ganske mye, og hun mener i hvert fall en god del. Og for å si det sånn, så er det jo litt interessant at det bare bildet av det partiet, men det var den som har vist seg da, til oss. Og når det var en annen regjering, så var ingen hen. Som vi fikk snakket med. Så hvis jeg kan gi et frø til hun om beredskapen i Kristiansund, så snakker jo dem sammen. Den er helt sikker på. Og så etterpå så kommer han på besøk. Så kan du se litt mer den. Han var en 14 dager siden han var nå, og da hadde vi gleden til å presentere både interkommunalt beredskap. Vi hadde også gleden med å presentere vår høringsuttalelse på den politireformen som gikk, som vi stilte veldig kritiske spørsmål til, og det er jo da at jeg sa jo med rene ord at vi ser det som en reform, en politireform. Han sa at det ikke var noen reform, det var en tilpasning. Når du går fra 26 politistasjoner til politidistrikt, ja, til 6 eller 9, så etter mine øyne så er det en reform. Og jeg fortalte den hvordan Kristiansund kommune ser på når du leser grunnlaget til høringen. Så på side 12 så har de med et pennestrøk tatt vekk beredskap eller redningstjeneste og skal omtale det senere. Og han fikk høre våres bekymring på det. Og han fikk høre også våres gode samarbeid med Møre og Romsdal politidistrikt, som vi har nært samarbeid med. Vi gikk gjennom den hendelsen som Statoil hadde, og fortalte den hva vi mente om det. Vi har jo også hatt gleden til å få lov til å være og snakke med helsekomiteen, Kjos, på Stortinget, og da spesielt om plassering av sykehus. For det er jo helt unaturlig at jeg ikke skal ha en mening om hvor sykehuset skal være hen. Når vi har hele Norskehavet utenfor, og vi har da sektoransvar fra 62 grader nord til 65-30. Og alt som skjer innenfor det området skal til Kristiansund, og da vil vi ha minst mulig flytrafikk eller helikoptertrafikk over land, og vi vil ha et godt og moderne sykehus. Og det skal ligger på Storbakken. Er det på tape? Ja, det er på tape. Og det kan jeg begrunne med beredskapen for dem som er i Norskehavet. For vi har mellom 3 og 5000 personer ute i Norskehavet til hver tid. På båter og installasjoner. Og de skal da ha den beste tjenesten vi greier å levere.
For hvis ikke vi kan levere tjenestene våre til brukerne, da som til innbyggerne våre, og dem som utenfor ansvarsområdet til politidistriktet, hvorfor pokkeren skal vi ha sykehus for da? Det min tilnærming til det. Så dere synes jeg kanskje at jeg har en spesiell form for frynsegode tenkning, men jeg synes at det greit når jeg holder på med beredskap som hovedtema. Men jeg får jo også gleden til å kjøre kurs og trekke inn kursholdere fra gode miljø. Og nå neste uke skal vi ha gjennom 40 stykker på grunnkurs for SIM. Og det er da krisehåndteringsverktøyet til kommunen. Nå vet jeg at helse har det. Politiet skal begynne, eller har begynt. Vei har. Og det er da mange som har det, og vi kjører da for egen kommune, og vi kjører for Nordmøre i tillegg. Og den er jo et av de resultatene av kommunalt beredskapsarbeid. Det er kurs og opplæring. Vi holder jo da øvelser og trening for kriseledelsen, og jeg må bare, den kommer i pensum senere til dere. Det er ledelse ved krise. En praktisk veileder. Faktisk den dagen, eller en par dager etter jeg fikk boka, så skulle jeg ned til Oslo en tur. Da satte jeg meg på hatt med nødutgang. Det var egentlig bare tilfellig, så dro jeg opp den boka hen. Og så kommer flyvertina og lurer på om jeg... Det går bra, dere. Så det var litt artig. Men det er ikke så dum lesning, og lettlest, og kan faktisk brukes hvis det skal gjøres endringer i organisasjonen. Og i kommunen da, så er det veldig greit for meg at jeg sier at jeg har ikke finnet på dere hen, det står i en boka hen. Du kan lese av hvis du vil. Og det er noen som har gjort, og da de har lest boka hen, så er de plutselig enige med meg. Og det anbefaler den. Så da har jeg da snakket om kommunal beredskapsplikt, en helhetlig risikoanalyse, interkommunalt beredskapsarbeid og frynsegoder. Så er det noen spørsmål, så er det bare å smelle i gang. Vær så god. Dere ble også taus. Ja? Hvor ofte oppdaterer krisesynet kommunen med ROS-analysen til hvordan... Og hva er kravet i loven? Lovverket sier kvart fjerde år. Men for å si det så enkelt, når jeg kom inn i den jobben, så fikk jeg ansvaret for å begynne med den første ROS-analysen. Den helhetlige ROS-analysen. Så da begynte vi med planarbeid, og da en rammeplan for arbeidet med ROS-analysen. Så vi har jo da utkast, som det måtte jo opp igjennom formannskapet og bystyret, som da saksbehandling. Og så ble det jo sett i gang jobben, og så har vi da hivet fram et forslag som ble da behandlet i formannskapet under et lukket møte. For det sto en god del ting, den som ikke kunne komme ut til offentligheten. Og da ble godkjent da, som da, det vi har fram til hovedarbeidet kommer inn nå. Så det er jo ikke noe som er gjort på 1, 2, 3. Det er ganske omfattende når du har en 1350 årsverk og borti 1800 ansatte, så er det en ganske omfattende oppgave å ta tak i det. Men vi har jo fått inn noe system, og vi jobber jo med saken hver dag, og da tar vi de tingene som vi føler er viktigst. Vi greier ikke å ta alle enhetene på en gang. Men kan du si vind, uvær, det er jo noe vi vet kommer. Det har vi. Vi har terror. Vi hadde jo en hendelse nå i høsten at myndighetene øka trusselnivået til Norge. Da gikk vi inn og så gjennom planverket vårt. Vi hadde to stabsmøter på det. Så vi tar ikke noe lett sindig på akkurat den jobben han. Og vi blir kikket i kortene. Når vi har hendelser, så er da det naturlig at vi ber inn fylkesberedskapssjefen til å gå inn på våre SIM og se på hva vi holder på med. Og vi får kommentarer, og vi sender
fortløpende rapporter på hva vi gjør for noe. Så, men det jo ikke noe enmannsshow der hen, altså. Det da organisasjonen som jobber. Ja, da. Og det klart svar på det. Men vi hadde noe på delplaner. Utifra det systemet på kvalitetslosen, så får du varsel nå at hallo, skal du revidere planen din etter ett år. Så det automatisk inn nå i systemet. Så da det noen nye telefonnummer som skal inn og sånne ting, så får du beskjed om det. At det, den skal revideres. To spørsmål. Vi utsetter programmet litt, for dette jo veldig praktisk orientert. Det ene hvordan har du, hva inntrykket ditt av omkringliggende kommuner? Vi vet jo det, at Kristiansund kommune har veldig fokus på beredskap. Ikke minst takket være industriutviklingen og det som har skjedd. Men hvordan er inntrykket ditt i de andre kommunene på Nordmøre? Ja, jeg har egentlig to forskjellige syn. Det er når hendelser først har kommet til plassen, så er de utrolig dyktige til å håndtere hendelser der og da. Men jeg vet ikke hvor bevisst alt det er. For, men så kan du si at når det er sånn langtidsplanlegging, og vi kommer litt inn på den casen når vi etterpå, men det er når de får lang forspenningstid, da, vi bruker i brannvesenet, at de får lang tid før at hendelser skjer, så er det vanskelig for en liten kommune å tenke proaktivt og forebygge. Men jeg synes at de håndterer hendelsen veldig godt når ting skjer. Men har Kristiansund kommune hatt en stimulerende rolle for beredskapsarbeid i nordmennskommunene? Ja, det er helt sikkert. Det er helt sikkert. Kan du si at vi skal ha en øvelse nå den 29. med fylkesmann, og han, den øvelsen har det klingende navnet Fårikål 2014. Så når vi hadde da Fårikål 2013, så var det halvparten som brukte SIM av nordmørskommunene, og nå har alle sagt at de skal bruke SIM. Ja. Bare det at de da får logga det de skal holde på med, eller gjør, bare det er viktig for dokumentasjon i etterkant. For det er jo da mange som vil se seg kortene etter en hendelse, og det er da viktig. Men så er det samtidig at vi må jo kommunisere at vi har et visst tid av, eller en viss handlingsrom. At på den tidspunktet så hadde vi de opplysningene, og vi gjorde de bestemmelsene. Og det er viktig å kommunisere utad. Du, før vi tar pause, kan du kort si litt om hvilken betydning har linken mellom en kommune og fylkesmann? Ja, kan du si at fylkesmann, eller fylkesberedskapssjefen som vi forholder oss til, han er jo da i fredstid vår Gud allmektig og den biten den. Men under en hendelse så har ikke han myndighetsområdet til oss. Men han er jo da en kunnskapsrik, i hvert fall den herremannen jeg snakker om, i Møre og Romsdal, så er han en kunnskapsrik herremann, og hvis vi spør han til råd, så får vi gode råd. Så jeg må jo si at han har virkelig fått mange kommuner til å våkne sammen med Kristiansund, og vi har våknet og vi har tatt det. Så jeg synes at han er en dyktig kar, og veldig dyktig embete, og ja, og nå trekker de i gang et prosjekt da for å få dem som er inne i kriseteamet til å jobbe sammen. Og ha kunnskapsbasert overføring av hendelser. Og det er det fylkesmannen, eller fylkesberedskapssjefen, som trekker i gang. Og det er unnværlig. Hvis det ikke er flere spørsmål, vi skal ha han etter lunsj. Nå er det lunsj til 11:45. Vi velger å ha en halvtime.